Dette her da Sletteliberga. Det er det. Jeg tror jeg har lest på kartet at egentlig så heter det Tresjeberget, eller Treskeberget da. Ja, for å slå kønne her. Ja. Ja, det er logisk. Men jeg tror navnet Sletteliberget har blitt mer og mer enerådende her inne. Ja. Det er et parti som vi kommer til senere i dag, som også, når vi har passert Omto da på vei nedover, som også heter Tresjeberget. Ja, så det er da typiske plasser de fant bare berget for å slå kønne på. Ja. Dette er også dagens første gulltrimmen-innsjekk. Åja, det er gulltrim her også. Ja, 5 poeng. Ja. Se her da, den utsikten der, den er flott. Ja, det går vel ikke an å si det på annen måte. Ja, nå er vi altså på Sletteliberga. Og så, du har jo en plan i dag, Anita? Ja, tenkte vi skulle først gå opp til Kakkelovnshåla, videre derfra til Bryggefjell. Og så får vi oss en hvil oppe ved et kjenn som ligger rett i nærheten av toppunktet på Bryggefjell. Og så går vi videre til, på tur ned da, hvis bein og kropp tillater det. Så går vi runden om Omto, en gammel husmannsplass, som ligger nesten inne i Kjønstuldalen, rett og slett. Og så vil vi da på vei ut igjen gå forbi Ding Dang kyrkja. Der fikk du gulltrimmen-poenget ditt, ja. Yes. Og så kommer vi tilbake her. Ja. Ja, beina mine er litt, eller kneet mitt da, er litt gående etter overnattingsturen på Lifjell forrige uke. Så det forstyrrer litt, men jeg håper det skal gå fint. Ja. Det er fint vær og flott å gå i dag. Ja. Akkurat som passe bris. Det er nettopp det. Det gjør seg, for da blir man ikke så veldig heit i toppen. Skal vi gå igjen? Ja. Opp, der skal vi. Ja, Tor Arne? Ja. Da står vi ved Colahuset, som jeg leste det første gangen jeg var her, men på dialekt så blir det jo... Kålahuset? Ja. Så hadde de i hvert fall hatt en ø med seg her. Så hadde jeg også skjønt hva det betydde, men ja, det gikk jo opp for meg til slutt da. Ja. Høyre er den veien. Høyre er selvfølgelig den veien, ja. Ja, og hvis du ser der så står det skilt. Hva synes du heter Ding Dong da? Den tar vi på hjemveien. Sånn da. Så vi skal opp her. Ja, vi følger en vanlig fin. Ja. Ja, da har vi kommet litt opp i lia. Den første hardekneika, kan man si. Sånn hadde bestemora mi. Den sto ved siden av komfyren på kjøkkenet, og når hun skulle bake brød eller lage mat, så var det i gang med denne gamle vedfyrte. Stemmer. Transition begynner med at du går over, og så er det meg som blir tatt imot. Ja. Krysset med, eller følger med litt på en skogsbilvei. Som har tatt litt hard medfart i flommet som var i Bø her tidligere i sommer.
ser vi Tor Arne i god driv nedover stien her. Så nærmer vi oss turmålet som heter Kakkelomsåla. Her jeg står, så er det 26 meter igjen. Men vi må over den bekken i bånn som vi hører i det fjerne. Og dæven må det ha grann her etter flommen. Ja, det har kommet og skjedd ting her, ser det ut som. Ja, det har det. Her var det litt ommøblert. Ja. Det er opp her da. Nei, det er Bryggefjellet. Åja, der oppe er håla, der sånn den stega, ja, der er det skilt der også. Her. Ha med Kakkelomshåla. Ja. Så der, ja. Nå skal jeg så trekke med sekken jeg, og så krabber jeg opp. Det er veldig klinete her. Slik ser det ut da. Ja, nei, det var litt for grisete der, rett og slett, så jeg tror ikke jeg gidder å gå inn. Da er jeg oppe på stien igjen. Skilt til Bryggefjell der. Ja. Så kan man bare over kanten der, og så er det innover. Ja. Det er liksom oppi... Nå er det på en måte over skogen da. Det er jo ikke helt egentlig skogrensa, men det er sånn skrynt oppe der at det er egentlig barfjell. Ja. Skal vi se hvor høyt vi er det? Det må være 600 meter i hvert fall. Denne sier 685. Ja. Men det ligger jo, Jøndby er jo der borte. Ja. Og det er 750, og vi ser om jeg er under den. Så... Ja da, nei, men vi får bare gå på. Jeg synes jeg så det på gangen din. Her må vi lure til med staven. Oi! Fantastisk utsikt utover Bø, altså, som du skal reise lenge etter for å finne matlampene. Når du kommer opp på Lifjell, så blir du liksom litt for langt fra Bø. Ja, det er sant. Så da får du ikke den samme detaljeringen på en måte da. Nei. Så her har da isen klart å legge igjen stein, slik at det skriver med skrein, som faktisk er ikke verst her. Jeg aner ikke så stender på her da, men 35 et eller annet. Og så er det mange andre ting som er skrevet her. Klart at folk har tid og energi til. Men ja, sånn er det. Så er det Bø. Så er det lenger ut her, så er det Gvarv, Norsjø. Så er det Norsjø strekker seg utover der, det ser vi sikkert ikke på film da. Så er det Lunde, inn der. Og så Yrkesstolen. Og så ser vi, i hvert fall jeg ser det da, sikkert ikke på filmen. Det er sånn fjernsynsmast rett frem der, og det er
Den skien, husker jeg ikke akkurat hva den heter, i farta. Velaus, er det det, tror jeg? Ja, det er Velaus, tror jeg. Og så Tårefjell. Og så er det, ja, inn mot Skrim, ikke fikk på det Skrim, men så er det Lifjell da. Innover hele der. Latmannsliv. Eller hva sier du, Tor Arne? Fint oppe her, sier. 30 poeng? Ja. Ja. 30 poeng. Da tar vi pause på Bryggefjell. Så sitter Anita og eter gulrot, og jeg eter eple. Som er så sunn at jeg ikke måtte på. Så nå skal vi ned et godt stykke ned i dalen her. Så skal vi rundt og tilbake da, til dem vi har parkert. Det er planen. Så nå er det nedover et godt stykke, og så var det opp en veldig bratt bakke etter hvert. Der var det tau og litt hvert, så det skulle gå greit. Det er planen. I hvert fall. Anita har gått der før. Ja. Og for de som har sett den filmen der Tor Arne og jeg holdt på å gå oss litt fast, hvor vi fikk testet høydeskrekken litt grann, så står jeg i begynnelsen av filmen der og peker inn i Kjønnsfjelldalen og Otto, som vi skal ned til nå. Så det er Kjønnsfjelldalen, det som vi sto og pekte opp til i begynnelsen av den filmen der. Ja. Vi får se. Først skal vi få i litt energi her, og så får vi prøve igjen. Erfaringsmessig så funker ikke støtta så bra. Nei. Når jeg har vært her, så har jeg liksom skult opp her. Så jeg vet ikke helt hvordan dette skal gå an å gå ned her, men vi får give it a try. Lettere enn jeg trodde. Jeg fikk støtte på den. Litt kronglete, men... Ja da. Det er veldig fint kjønn. Oppe. Hadde det ikke vært for den kalde vinden, så hadde du fått badevideo i dag, men... Ja, nei, det blir litt for surt. Ja. Så det er utrolig idyllisk her i hvert fall. Veldig flott kjønn. Ja. Det er veldig fristende å tenke tanken på å ta med seg hengekøya opp her. Ja. Absolutt. Det er fint her. Ja, det er nydelig. Det er vakkert, ja. Det er noen føler seg veldig privilegert når man kan komme ut på sånne dager som dette.
Ja, vi er fortsatt da på vei ned Kjønstuldalen, ned mot Kjønstuldalen. Og som dere kanskje så er jo stien her langt mindre brukt. Vi ferdes i et terreng som går det an å si mye mer helt, Tor Arne? Det er mer villmarkspreg. Riktig nok så er det jo en sti her, og at det har vært folk her er det jo slettes ingen tvil om, men oi! Men mye mer villmarkpreg og mye mer uberørt. Ja, såpass, ja. Skal vi ned på den hylla der nede, eller? Det skal vi nok. Ja. Ja, Kjønstuldalen heter jo her da, så jeg vet ikke hva det heter videre lenger innover der, etter man har kommet til Kjønstul. Ja. Ja, da har vi kommet ned til Kjønstulvatnet som ligger og blinker innimellom på siden her. Hadde en liten disput på hvilken vei vi skulle gå, men fant ut av det. Og kommet inn på en flott sti i retning Omto. Ja, vi er fortsatt på vei til Omto da. Kjønstulvatnet har gått over i ei elv som farer ut Kjønstuldalen, og sier oss at jo da, vi nærmer oss Omto mer og mer. Da står du på et utsiktspunkt igjen, og hva ser du nå, Tor Arne? Ser det? Ja, men hvis du tar kamera og snur deg, ta kameraet da. Nei. Ja, her ser vi ut mot Øvrebø, vi ser Ryggestolen. Og så ser vi denne dalen da, Kjønstuldalen, hva det heter. Ja. Og så ser vi over på Blåfjell her oppe da, og så er det den hylla bordover der som... Jeg tror ikke det er den, jeg tror det er den for igjen. Ja. Som er Steinkirke... Ja, stemmer. Steingardsnuten. Steingardsnuten, ja, det er nok ikke så høyt oppe den. Nei. Så, ja, sånn er det. Glimt av Bøelva nede i dalen og... Ja, mellom tre, ja. Det er vanskelig å se på filmen, tenker jeg, men det kan hende. Ja. Hvis du ser på en stor skjerm, så er det kanskje mulig å se det. Ikke sant. Ja, man kan få det med til igjen bort til Omto nå.
Så er det ikke så humle, faktisk. Ja. Det er jo nå på en måte litt kulturvandring begynner, fordi vi kommer også til flere husmannsplasser bortpå her. Da har vi kommet fram til det som er krysset inn til Onto. Her står det Bryggefjell og innleggen på skiltet der. Og så står det Onto der, så vi skal inn her for å komme bort til den gamle husmannsplassen. Så da får vi vel prøve da, Tor Arne. Ja, det er et forsøk. Ja, jeg er fremme ved Onto. Her er en liten plass da. En liten åpning i skogen. Se med ned mot bø igjen. Ja. Da har vi passert Onto og på vei mot Langeskår. Flott utsikt igjen. Nå er jeg med ved Tresjeberga. Ja, da har vi fått med oss Langeskårpost nå. Så da har vi bare en post igjen på Rundekonses. Det er Ding Dong Kyrkja. Her er Langeskår her. Skal vi se mer om den. Orkidé og greier. Ser vi husdriftene. Troppa opp inn til huset sikkert også. Med seg. Ja, fin utsikt her i gamle dager. Da er det opp til Ding Dong Kyrkja. Her er det en forholdsvis interessant vei, må man si. Vi skal altså opp berget her. Der er det, man går i taug opp. Får gå først og så vente her etter du har kommet bort. Jeg hører at det er noen plan. Ja. Så er det en liten kneik der, ja. Ja, jeg fikk ikke filmet det der. Det var en liten kneik der. Men jeg kom opp så langt i hvert fall. Så nå får vi her oppover her. Hvordan det er. Ja, det er med siste turmålet. Ja. Ding Dong Kyrkja. Følge det som stedet der, så var det en plass der katolske munker eller prester helt messe etter reformasjonen. Det kan jo stemme. Det er ikke noe anlegg. Ja, da har vi gått runden. Nå er vi tilbake der vi gikk opp. Så da har vi gått runden rundt. Klokka er rett over 9 på kvelden. Som har gått nå i 7,5 timer. Cirka 11 kilometer. Nå så er vi ikke helt fremme enda, men det blir 11,5 der eller noe sånt. Da får jeg bare takke for turen igjen, Anita. Jo, takk for turen, Tor Arne. Så blir det ikke så lenge til neste tur kanskje, men jeg tror jeg skal ha en 14 dagers restitusjon nå. Slå oss med på neste turantallet. Ja.